Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 7, tirsdag, paragraf 128-133. Enheten mellom det gamle og det nye testamentet. Allerede i apostolisk tid, og til stadighet senere i tradisjonen, har kirken forklart enheten i Guds frelsesplan i de to testamenter ved hjelp av typologi. I Guds verk i den gamle pakt ser typologien forvarsler om det han fullbyrdet i tidens fylde, i sin inkarnerte sønns person. Kristne leser altså det gamle testamentet i lys av Kristus, død og oppstanden. Ved å lese typologisk oppdager man hvor uuttømmelig innholdet i det gamle testamentet er. Men en slik lesemåte må ikke få en til å glemme at det gamle testamentet beholder sin egenverdi som åpenbaring, slik vår Herre selv bekreftet. Dessuten må det nye testamentet også leses i lys av det gamle. Den første kristne undervisning i troen støtte seg stadig på det. Ifølge et gammelt ordtak er det nye testamentet skjult i det gamle, mens det gamle avdekkes i det nye. Det nye er skjult i det gamle, og i det nye avdekkes det gamle. Novum invetere latet, et in novo vetus patet. Typologi betyr en dynamisk bevegelse i retning av fullbyrdelsen av den guddommelige frelsesplan, da Gud blir alt i alle. For eksempel, patriarkenes kallelse og utferden fra Egypt mister intet av sin egenverdi i Guds frelsesplan, siden de er mellomstadier i fullbyrdelsen av den. Den hellige skrift i kirkens liv. En slik makt og myndighet ligger i Guds ord at det virkelig for kirken er en støtte og en styrke. For kirkens barn en kraft for troen, en næring for sjelen, en ren og varig kilde til det åndelige liv. Derfor skal adgangen til den hellige skrift åpnes vidt for de kristne. Derfor skal bibelstudiet være liksom sjelen i teologien, ordets tjeneste, og det vil si den pastorale forkynnelse, katekesen og enhver kristendomsopplæring med den liturgiske homilie i første rekke, hente sin sunnhet og varige kraft i de samme skrifters ord. Kirken oppfordrer inntrengende hver enkelt kristen til å lære den kunnskap om Jesus Kristus som overgår alt, ved hyppig lesning av de guddommelige skrifter. For uvitenhet om skriftene er uvitenhet om Kristus, sier Sankt Hieronymus.